Vi skulle höra Elsie med löd. Jag ska Arnon kommer så skulle vi läsa psalm 42 och psalm 43 samman. Det är psalm 42, vi börjar vi från vers 1. Vi talar av till psalm 43. Som jorsterun troar efter rennande vattna, så troar Salomon efter ter god. Salmon tyster efter gode, hinom livande god. När skall det släppa att stå in för asjon gods? Tar moine er och mäter moin, det och nått. Jag tog att i heilon var sagt vid mig, kvar är godtun. Hetta må jeg minnast, og uthedla salmena ui meg. Kosso i skæranon for til husgods vi gleder råpon og låsanje, og i hatujar skæranon. Hvor er du nyrbøygt salmoen? Hvor er du så urolig ui meg? Boja etter god. To jeg skal atter kunna takka honom for frelso fra asjon hansara. God moin, salmoen er nyrbøygt ui meg. Tui minnest jeg til, ur Jordans lande og av Hermons haddon, av luttla fjallet. Djup råpar av djup, ta i fossar tuiner dona, alt brimtutt og allar bildjurtuinar ledje iver med. Om dagen sender Herren nagesuna, og om nottina sjonkur hansra tjamer. Bøn til god livsmunns. Jeg må sige vi god, klett moin. Kvui hur du glemt meg? Kvui skal jeg genga sorgarbunden, kuaur av futjundunnen. Det som kvars bein ui mer vær sumt og sjåra, ta i futjundan hoa med, ta i tar samt og jamt sia vi med, hver godtun. Kvui du nyrbøygt, salmoin, kvui du så urolig ui mer? Boja etter god. Så jeg skal atter kunna takka honom, frelso, anlidsmunns og gode munnon. Salme 43. Få meg rett god, barst fyrir maløvne mot måte følge, og ikke kjenner til miskun, frels meg fra følskun, og rattvisen månnen. Tu erst tann god, og jeg sjålmut. Hvor har du kastet meg fra til? Hvor skal jeg genga sorgarbunden, kuaur av futjentun? Send jåstutt og sannleiktuin. Lad til leia meg, lad til føre til heilaja fjalltutt og til bosteg tuinar. Så jeg kan komme til altargods, til tann god og gjør glede og fakna vår mun, og takka til og hørspo, god, god mun. Kvui du nyrbøygt salmoin? Kvui du så urolig ui mer? Boja etter gode, to jeg skal atter kunna takka honom, frels og anlidsmunns og gode munnon. Til svelelse. God morgen. Godt å sitte deg og godt å være sammen med deg i morgen. Og øyne velkommen tid som nå er vi og av neten. Bøtjen som vi her i samkomne hos han og om i løtene er salmaner. Og det var en som sier om salmaner. Tar hodtak okkon, tar tåsa et mål som er felags for et menneske. Og i salmene møter vi omtran og etta. Vi møter iva og takksemme, sorg og glede, dyrvi og møtløse, sikrar og nyrlø. Øll kjenner seg atter. Det var en som hei trobløykar vi at lesa salmene. Tog at tekstene var så avskipa i reltan, og her var sånne vrøye og måttløse. Men så greier han fra hvordan dette brøttest. Jeg har lyst salmaner som teologi, som godfrøye,
som vi til dømes leser brøvene i Nødja Testament. Ta jeg for å lese tekstene som personlig hjertesov og glederåp og takkarsønger, ta brøttes tekstene. Og så bruker han en mynd. Han sier, «Pape døye da jeg var 13 måneder gammel. Jeg har ångan møvløyga å kjenne han, eller minnes han. Jeg har noen få mynter av honom og mer. Jeg har noen få bøker som han åtte, og jeg har en lot som han har gjort. Men jeg lærte han ikke å kjenne at hun. Men han åtte i øsne en bibel, en studiebibel, her som en blank søya var, vi skrivetøye, vi søyene av teksten. Og da jeg sitter vi hese biblene, da opplever jeg at komme å kjenne pappa, av ta iman virmerkingen som han skriver, og jeg spør meg selv han, hvor setter pappa i hendet spørningen? Hvor stryker han hette under? Hvor hever han hese virmerkingene? Hvordan måtte han heve det da han fest i hette ble? Og jeg regner med å sette meg inn i hans støve for å skilje teksten som han skriver. Vi får regne å sette oss inn i støvene til tog som skriver i hese på salmene som vi nå løser opp. Han skriver om sin langsel etter god, og det høvesevne i salmene atlan vei. Og langselen etter gode vil her gjør det til 8 ved langselen etter tempelgods. Men, og her et størst men, tog at han så lengt fra tempelgods. Her stender, jeg minnes det ur Jordansdale og av Hermons hatton. Han lengt fra tempelen i Jerusalem. Han holdt nord i Jøknon, og han avbyrder fra tog gledene å komme i tempelet. Han slipper ikke av sted. Han minnes atter av hvordan godt det var, og han finner trøst i minnen, men samstundes så forsterker minnen i øysene til hans saken som han føler. Han var venner halt av høgtur i tempelen, kjente lovene som sier, «Trutja for om året skal du halda mer høgtur», sier Herren. Men nå han avbyrd. Og det nega år som vi har hørt ofte i det sørste året, så det avbyrding, isolasjon. Folk jo ikke sloppen til, som de har aller best god til, heldig ikke å møte, og til godstjeneste, at vi tjekker en annen, og så framveis. Og vi kunne spørre, hvor årsøkene her til at han ikke slipper av sted? Og her finner vi i 4 Kongabøk, kapittel 12, her vi leser om Jeroboam kong, som ræver i Norrøkene. Han høytter, og Benjamin har mistet sitt valg og sin makt, og han gjør henne vidtøkke. Og her stender, Kongren helt nå råd, og så let han gjøre 2 gullkolvar, og sier vi følge, «Nå langt har tid nå ferast til Jerusalem. Hikk, her du godar tøyner og Israel, tøyr vi førte til ut av Egyptalandet. Kongren hever skjert fralse til følge at ferast. Han stongt marsje. Og kongren skjerger troarfralse. Han tvinger følge at dyrka avgodar. Og det tannverløyge som millioner
av tryggvande folke oppleva kring allan heim i det. Skjert trua fralse og tvinga til å gjøre slukt som de ikke er samfunn om. For nekvån åren så gjerne, da vi i år holdt trus år, 1971, da var jeg av OM-stevne i Sverige, og enda stevnen var 4 skandinaver som skulle fære av sommerprogrammet til OM. Og den maveren som her hei bibeltømmer var Jeffrey Bull, og et kjent navn, han prædga i negv, feres negv og skriva i negv. Han fører til Tibet som trobare, da han var i 20. Og han ble tidsen for at være fortjende folksens, da kinesere fører om seg her, av marsjen som han var. Og han satt som fengte i Kina i 3 år. Fra høst i 1930 til desember 1933. Og det var løye at møte som mannen her i Sverige, tog jeg i Horstan og i Klaksvig, som står smakjenta, og 20 år fram og undan. Og her har han også fortalt om de 3 årene i fangslet, og i isolasjon i måneder, om endaleser avhøringer, om tortur, om hvordan han har trustet at han nok av sine trygg. Og da han taler her, så var det 8 år som han sier. Han særlig be okkon, teka vi okkon, nå i førre sted. Og det var hette året og Salme 4. Ikke godt søyter han tøymon og i livet og i sækløse. Etla, og hans her bibel, som livet ratt. Og jeg sitter her og minnes disse talene som jeg har hørt før, og hokse, hvordan kan du si hatta? Ikke godt. Du som har opplevd sånne ringt, og har skrivet tjukka bøker om livet som fengte. Her var en som virkelig var i fangslet. Og han visste hva det var at bya og boja og missa møte og kvante at vanta deg av dem. Men han kom hjem at det var nek som ikke kom jeg tro at vi tar imot døv. Men han var så øyne av den fave som kom hjem at vi bådskap noen at Herren en verløg, øysene og i myrkrene. Og dette verset festet seg særlig i mitt minne til at det var hesemjaveren som bærer det fram, som visste hva han tog seg om. Vi leser salmene og øyne heseboer vi øynere trufaldare fætan. Vi leser der som der standa og i det jødske omkvarnen i farnare tøy og spyrre så spurningene hver og nær og hver og kvøy hva at merker hettan, hva at merker hattan. Vi leser der øysene til okkara bøgnløyes fra herranen i det. Og så leser vi der i ljøsnen av Nødja testamentet. Det her får salmene for okkon en helt nødja dypt. Vi Jesu løyve og deia og opprøst. God åpenberer seg som menneske for å vise okkon hver og hvordan han god som vi leser om i salmene. Og salmene i øyne tannbøtjen og i Gamle testamentet som oftast siteret og i Nødja. Og en
halvfjerdsfer. Øsne Jesus selv gjør det til ham. Han møtte frøstingen ved solmen. Han døde øsne ved solmen av sin verden. Og solmaner karmer kveldmåltøyene. Det stender, ta der til sunnkje låsangen, fører ut til oljefjallet. Og låsangren vær, så er det som det er bøyt opp i okkara bøybel, 113 og 114 åren måltøyene, og 114, 15, 16, 16, 18 måltøyene. Onker har sagt at solmaner hjertet i bøyblene. Og i salmen året hjertet nevnt en her 150 fer. Og i okkara tøying. Og i hjertet i skriftene, det fevner jo om okkara vit, okkara vilja, okkara kjensler. Vi kjenner året av det sannhjertsår. Det blir ofta brukt om det som ekta, og om tannparsten av okkon som hever samfunnet ved god. Salmer 42 for bøntelig evne. Mer lønnsjøst etter gode, etter at oppleva god, etter at takka og synja lovsang, etter at komme til husherrens og til altar gods. Og hesen langslen den største understrømmeren og i hesen baven, som skriva som en høld. Hette i trimon parsten, og hver parster endar vi samme nyle. Og skiftevis i tjokken teksten, så lyser han sin støve, hvor hun som hun og han råper etter hjelp at få en løsning. Og han begynner ved disse sterke myndene, som så utøkelig og så allikevel øynfølt av skilja. Og ikke minst i omkvarven her ved øyemarskene og nekvån hita. De virusmette vattnet tog de visste hver avlengene var av vattentråd. Her en som utlikvar. Han desperat til han så tyster. Det en livstreit for hjørsten at få vatten. Lykka så nekv en livstreit for skalte her å finne god. Og vattnet blir brukt nekv i Nye testamentet. Jesus sier ved kvinnerne ved brunnen, hei, du kjent gav gods, og visste du hvor han og sier vitte, gjør meg å drekke, så hei du by han, og han givet der livande vatten. Og Jesus sier, om nækar tiste, kom han til mun og drekk. Fyrsta reklan her åra bøgnløs til god. Som gjørsten tror etter rennande vattnet, så tror Salmoen etter tær god. Når skal det slippe støy innenfor Asjan gods? Og så minner han seg av hvor så godt det var å komme i tempelet. Og tempelet også en snøningsdepel om nekvar av solmen. Tempelet var en livande middepel og jødadommen. Sjalt huset og alt virksomhet i husen, her var sjottmålet Ørsten som et prekv om at god boe til følgesøgnen. Og i Salme 50 var tempelet kallet krona fævløkans. Og det som nekvar årengar i Salmen om tempelet. Om alt har vi by herran, tog tra i etter, at det skal slippe byggva i hus i herrans alla dier munnar,
til å skoa hvordan livsælder Herren og grunta i templet hans herre. Vi vil mette at du gåa i huset tøynen, heilige templetøynen. Og senast av sondag til Salm 44, her stender du bedre ein dager og i forgården tøynen enn 1000 ærer. Og i nylanen, som vi enda tidlig trutja fer, her samtalar hesen personen ved seg sjálvan. Hvor du så urolig i mer? Hvor du nedbakt salmoen? Og i negene fer han eia god, har tryggven kjem til kjøntar, etla til at han ikke kan være utan god. Tøy skal alltid kunne takke honom for frelse fra Asjan hans herre. For en tøy søyan hørte jeg et kveld nægras framløver, det var her på innom, om salalige løyingar. Og med andre var en ung kona, og her var bare faglig vitan og personlig vitan at høyra. Og henta konan, hon sier fra hvordan hon hei oppleva en djupa depresjon. Hon dotte vel å greia fra, og så sier hun øysene at hun var oppvaksen ved Guds året og ved frelsebåskapen, og hun er alltid ått tryggleikan og i trunne av Kristus Jesus. Og hun levde så en glede og sorgløse ungdom. Og så nå, ung mamma blir sjuk. Hun får en depresjon. Og så sier hun at medan jeg var i hesen myrkenen, så kom hesen tanken til meg. Og en tryggvande at jeg ikke hadde haft det så. Man god være ferdig fra der. Men så leien at seg at vi sterkere samføring. Jeg fann et ambo å bruke og i møte som tankene. Og det var å svære atter. Så jeg sier, da jeg som tanken kom, nei, det er depressionen som løyer for deg. God forankret det fra meg. Han fylte meg, og han fylte henne i kjøkkenen, øsne til grøying og jeg som fører noen. Hon samtaler i seg sjølva. Og jeg kom også om etter døme, da jeg leser enda salmen. Han samtaler i seg sjølva her i Nylandet. For vi vågjere i salme 2, vers 8, så har vi denne helt arvelse mynd av vattnet enn den mynden som vi har i vers 8. Her høtter vattnet igjen. Her er det djup og fossar og brim og bildjer. Han er via drukna. Og heter åndeljå enn den vekre tånløkren som han yngste at hørst i tempelen. Og han årer på så en vannlukka 4 og ånder etter rekan. Og så korsene, Herren sender nøysøyna. Altså, gaska Herrens her. Og vi henne øysne sankur og bøn. God klettermøyen, sier han, midt i løyensene. Og til tver årsøker til at han det dyraste nei. Det kjenslan av fravere gods og tjavere forgyndans. Sorgarbonden
kuaver av fortjenten. Og neien bæge likamlig og salerlig. Men løyingen øysne andalig. Tog han sier, hver godtøyn? Minnene på Messias fjørde, den sørste parten her, da det stender, hvor manns du sier, løy møyner herran og dult, og ratter møyn gloppen god møyn av hånden. Leser vi langt nye her, så enda kapitlen. Men de som bor etter herran får nødja kraft. De litt av vansjen som ørner, de renner og møast ikke, de genga og likvast ikke. Her føler han spottet holdt inn i bøynagrindene, og fortjentene utnytta til troble støvna som han i, for å gjøre alt oppåt det verre. Og så nye landet atter oppmerksom i måte gode, mot vannløse skal ikke få sørste året her. Om god dralar, så verer takkarsjonger korsene øynefer. Og i 43 blir han god senda sutt ljøs og sønn sannløyga, til de skulle løye han atter til fjallgods, til bostadgods, altargods. Tann god som glede og fagnar var møyen. Nå han atter og i tempelen. Sier han så at tempelet det eneste stedet her som man velger møte gode? Nei, det gjør han ikke. Han har opplevd et særlig samfunn ved god, at det er store høgtøyner i tempelen. Og her uttrykker han langselen etter at endurnødja til samfunnet, at kveitja til atter som øyne vil være her. Og bare til at salmen skriver viser at god ikke avmarskaver til tøy og sted. Da tempelet var brukt, sier Salomo, men ber ta til at god bor av hjørnet. Himlaner, ja, himlene tager det ikke. Hvor så mye minne ta ikke hette huset, og jeg har bygd. Fortjentene hoan øsne tog at tør dorska godar, av godar, som øsne et kjent tema i salmen. Og i salmen 115 stender, hvor skulle høytningene sige hver no godtarra? God okkara, han i himmelen. Han gjør det som han vil. Av godar tarra jo silver og gull. Handaverk manna. Tar suttja sina godar, og tar spotta og sier, ta en god ikke bare av skjønnlig, men han øsne av virkjen. Og det som at spotte verer som et deilig svar. Men når det enda noen ser han løsnene eller hjelpene. Må gjevast at hitja innetter. Må gjevast at hitja synd og i meg sjølven. Må gjevast at bæra agg som bare eter meg opp. Men jeg skal hitja opp til gods her som hjelpen å finne. Og anledning av han gjør atter gledene, og han kan lovprøse. Det var en dag hjemme til meg. Mamma og jeg var sammen der inne. Og så sier hun ved meg, og etter hun kommet lengt opp i årene, hun ferdig, kanskje 95.
så sier hun med meg, jeg har ofte undrast av at Jesus sier, «Sæl er og teg, og jeg sier ikke.» Så vi kunne spørre, hvor sæl er og teg? Men så sier hun, det er godt at det øyne er et framhold. Så jeg stender, de skulle være trøsta. Og hun hei røntene, og hun visste hva hun tog seg om. Neien stor og i hesons holmen, som vi da lyser, så gleden så mye større her mot endan. Hålet brøytest, og hva gjør tånløygeren her for at vise sine glede? Han teker lovføre, og takk til som jeg var spalt for dere om morgen. Han teker lovføre for at uttrykke sine takk. Her stender, jeg kan takke til å høre på god min. Akkurat er hent, og vi måtte enda noen av teksten. Det som var minner fra forstøyene og gremja om nødtøyene, det blitt en bøn for framtøyene, og til en spyrende vøn at hentan framtøyen narskast og gjørst verleg. Boja etter gode, tog jeg skal atter kunne takke hon. Lad oss be sammen. Herre, vi takker deg for livende årtøyt. Takk for at lyfte tøyne. Lær okna lusta og skilja og handla. Vær okna øtlet jokken dagen. Signa til sundagsskolen som vi er nå. Hjelp tøymon som bo året for bøttene. Vær land og folk okkara. Løkmann og alt som høgt og sett. Styrk teg som loja. Og signa til teg som veida latta og linna. Takk for at vi rettforskjørt av trygg kunne ha fri ved god. Amen.